Når jeg kommer til dagens analyse, vil jeg prosjekt i fremtiden. Det vil være et markedsdominerende prosjekt ikke langt unna, så hva er det? Hvordan fungerer det? La oss finne ut sammen. Først av alt, hva er Hodlers Network-prosjektet? Hodlers Network er en unik plattform som retter seg mot vanlige problemer i kryptosamfunnet. DeFi-systemet er nå mye brukt for utvikling av kryptovalutaer. Dette utgjør en trussel mot den generelle sikkerheten til kryptosamfunnet. Noen kryptovirksomheter har utnyttet DeFi-systemets anonymitet for å svindle kryptoeierteamet vårt. På Hodlers Network markerte ikke bare dette problemet, men anbefalte også et system som kunne eliminere svindel og holde DeFi-systemet sikre. Den har hovedfunksjonene som Verified Wallet 1, bekreft lommeboken og andre brukeres lommebøker for å skape et sikrere nettverkhjelp og bli betalt 2, bekrefte de brukere for belønning for å hjelpe til med å bekrefte nye brukere. Beskyttelse fra hacker 3, registrert i Hodlers vil du bli inkludert i et rent og trygt samfunn, og de som nekter å dele informasjonen deres vil ha vanskeligere for å selge annonsene våre som produkter som frilansere, markedsførere av sosiale medier osv. KOSTNADSEFFKTIV4, å ha et offentlig kikksystem vil redusere bekreftelseskostnadene og muliggjøre brukerbekreftelse gjennom året. Alle lager 1-5, hver profil vil ha viktig informasjon som lommebok, ID-navnepost, sosiale medier, daglig BLON-ING6, brukeren vil bli belønnet daglig for å gjøre noen handlinger som å dele eller stemme for å få dollar HDLN-token som belønning HODLRS for selskap 7, å ha en verifisert og profesjonell profil for virksomheten din og teammedlemmene vil gi deg tillit og fodlogg. Du vil presentere produktene dine for Hodlers Community Network. 8. Hodlers vil indeksere alle poster for søkemotorer som dette hvor som helst. Når noen søker etter en lommebok-ID, finner profilen hans her og får den informasjonen han ønsker. Den neste delen er INDUSTRIHODLRS utfordrer den nye verden. S. Større enn HDLN vil fordeles på BINANS Smart. KEDPLATFORM, BSC, og helt overensstemmelse med BEP20-standarder. Standard lager for den samme MLDINGSKODN med tjenestene av tredjepart som liste, PAKETR og utbytte. Det leverer. Integrerte verktøy kan imidlertid kun brukes. AKTULLTBIOLOGISTIFTLCSISTM for tiden. DKODVARCL blir brukt for transaksjoner og betaling i vårt nettverk. Meg blir listet på COINGSKO. Og myntmarkedskap, vårt sosiale nettverk, det kan ikke benektes viktigheten av sosiale medier i å spre informasjon om kryptovalutaer og deres aksept i samfunnet. Faktisk var sosiale nettverksider som Facebook, Twitter og spesielt Reddit medvirkende til å popularisere den første kryptovalutaen, bitcoin, i 2010 og utover. Derfor lanserer Hodlers Network vårt sosiale nettverk. Det vil gi mange alternativer for det spesifikke kryptosamfunnet, så vel som for andre mindre engasjerte brukere, for eksempel å kontakte de beste kryptohandlerne, influencers, gruppene eller selskapet som er involvert i kryptovalutamarkedet. Det vil også gi en plattform for brukere å dele porteføljer, nyheter og alt om kryptovaluta er. De vil få muligheten til å opprette og bli med i myntgrupper, følge deres favorittinvestorer og mynter. På den annen side vil den sosiale plattformen gi. Hvorfor bør du kjøpe HODLRS nettverk? For det første er fordelen, hver bekreftet lommebok fra nettverket vårt må ha HDLN for å kunne tjene belønninger og verifisere andre brukere. Andre er, et token med en bestemt funksjon vil verdsette seg selv. Den tredje er, lag et omsettelig digitalt token som kan brukes som en valuta, som representerer eiendeler, virtuelle aksjer, bevis. Fjerde, å bruke en blockchain er kryptografisk sikker. Hovedboken er fordelt på alle noder i genereringssystemet. Takk for at du ser og støtter. Hvis du synes det er interessant, du kan like å abonnere på kanalen min for å se videoer om neste potensielle prosjekt.